Programmet presenteres av byggmakker. Babom, bibom. Nå finner jeg frem den første platen. Og så har jeg tatt noen mål oppe. Viktig å tenke på når du driver med sånne walls to paint-plater, er at du bygger 60 cm. Men det er bare fra det hvite til det hvite. Så den første platen, så er det viktig å skjære av den leppen her, sånn at det kommer helt inntil veggen og ser bra ut. Og så er det alltid den store leppen her, som skal ligge utover. Du skal bygge deg videre fra den siden. Det jeg skal gjøre nå, det er å kappe platen på riktig høyde. Et triks da er å alltid legge skinnen på den siden av platen du ikke skal bruke, så det ikke kommer merker på den andre platen. Det er ikke så viktig nå, siden det skal ha tapet oppå, men det er en god regel å ta med seg. På sirkusdagen så er bladet rundt, så når jeg har kommet helt frem til dit jeg skal med sirkelsagen, så vil det fortsatt være igjen litt som ikke er kappet, da, litt bakover. Så da tar jeg bare den siste finishen med en håndsag. Jeg kommer med platen nå, ja. Første. Programmet presenteres av byggmakker. Babom, bibom.